Die Landstigning med mer enn en redningsperson. Det er nyttig og mye raskere om det finnes noen andre som kan bistå deg i å få offeret ut av vannet. Med to personer er det best å dele offerets vekt mellom dere. Løftingen og transporten av offeret til land koordineres av personen som holder offerets hode. Dersom det er tre personer, kan man lage en type båre. Med fire redningspersoner, et ideelt antall, kan man bruke tømmerstokkmetoden. Dette ble lært bort på PSS-kurset i førstehjelp og hjertelungeredning. Handlingskoordinering er alltid oppgaven til personen som holder offerets hode. En planke, et surfebrett eller et slitesterkt håndkle kan også brukes som nyttig utstyr for å transportere et offer og gjøre redningspersonenes oppgave enklere. I den neste delen skal vi se på hvordan vi henter et bevisstløst offer opp i en båt, og hvordan man gir førstehjelp. På gjensyn!